Ho ho, og hjertelig velkommen til Studenter ved Voldas julespesial. Julehøytiden den nærmer seg med stormskritt, og hva passer vel da bedre enn å samle gode folk i godt lag og sette standard for en feiende flott julefeiring. I denne serien skal to deltakere gjennom tre ulike julerelaterte konkurranser der de skal få satt sine kunstneriske, humoristiske og kulinariske egenskaper på prøve. Ja, da var vi altså endelig tilbake med episode nummer 3, den aller siste av Student-TV sin julespesial. Våre to deltakere, de har laget musikk, de har laget julekaker. Nå skal vi altså se hvor gode de er som julenisser. Og Sander, det ble det andre tapet på rad i forrige episode. Nå skal du være julenisse. Er det noe du har gjort tidligere? Jeg har vært julenisse en gang. Da var det ingen barn til stede, kun for voksne. Og det funket bra da. Jeg var god, jeg, vil jeg si. Mathias, nå er det julenisse som står på agendaen. Jeg spør sånn som jeg gjorde til Sander, har du vært julenisse før? Det har jeg absolutt. Og ikke til voksne, jeg har vært julenisse til barn. Nå har du jo riktig noe. Det er rart å begynne seg til voksne, men ja. Jeg får bare gønna på, og så har jeg jo to seier til nå, og jeg takker jo ikke nei til den tredje. Jeg skal være barn for anledningen, og så får vi se hvem av de to gutta er som klarer å imponere meg mest. Er det noen snille barn her? Ja, Vemun. Er du klar for å prate med nissen? Ja. Hvordan går det med deg? Det går bra. Ikke her, så her er gaver til snille barn. Å, det er hyggelig. Har du vært et snill barn? Ja, jeg synes jeg har vært et veldig snill barn. Forresten, hva ønsker du deg? Jeg ønsker meg en drone. En drone? Så kan vi se hva vi har. Se her. Wow! Nei, å nei! Wow! 5000 sukker. Nei! Men nå har vi den største gangen, og den får du kun hvis du svarer riktig på et spørsmål. Hva heter... Nei. Hva heter flikkvernet til nissen? Ada. Nei. Nei. Du vet, det er nissemor. Nissemor, ja. Ja. Jeg synes det har vært flink. Takk. Så du skal få den siste gaven. Er det en drone? Ja. Før nissefar må videre, så har jeg en videohilsen. Ok. Hei, Vemund. Det er julenissen her. Jeg ville bare si god jul, og ta vare på deg selv. Så snakkes vi. Tusen takk, nissefar. Ja, ha det bra. Santa Claus pulled up, come get the loot. You better be watching what you do. Hey! Yeah! Nissefar! Ja, hei hei! Coming from America, apparently. Ja, hei hei! Now I'm living in Volda City. Ja, hei hei! But you know, in my language, ho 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 is very not good. Okay. It means bitch and things like that. So say, hey hey hey! Hey hey hey! Jeg er disse på budsjett. Så, for å si det sånn, jeg har ikke kjøpt gaver, men jeg har stjelt gaver. Jeg har en Man United. Wow! Tusen takk. Kjøpt. Den så kjent ut, altså. Ho, ho, ho! Den så kjent ut, altså. Tusen takk. Yeah, it looks familiar. And I got shorts for you. Oi, på vinteren også. The last present. Ja. It's the nicest of them all. Ja. So here you can see, my dear Vemund, a white hengekøye. Oi, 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 det var også veldig... Very, very nice. Nå har jeg jo to av alt. Okay. Get away from me. I have other presents to deliver. Nå skal jeg gå tilbake til min grotto og hente flere presanger. Ha det bra. Da har vi omsider kommet til veis ende, både i denne episoden og i programmet som helhet. Og Sander, du fikk være julenisse nå, en svensk sådan. Hvordan gikk det her?
jævlig vondt. Mathias, du gikk for en amerikansk versjon. Det var tynn suppe, eller? Ja, det er noe av det flaueste jeg får med på. Det skjemmes, og man er ikke imponert over egen prestasjoner. Det er ikke jeg heller, men som dommer så er jeg nødt til å kåre en vinner. Her er det ingen som fortjener seieren. Men ettersom det var en prestasjon som var enda verre enn den andre, så går seieren i denne konkurransen til Sanne Kransens Dale. Det var ingen tvil. Det var grusomt å se på Mathias. Det var grusomt å være i samme bilde som Mathias. Og med det så takker vi deg for at du har fulgt med på den julespesialen. Håper du har kost deg og fått inspirasjon til både musikk, mat og det å være julenisse generelt. Og da er det vel bare en ting å si til våre seere før vi avslutter, og det er på tre. 1, 2, 3. God jul!